Sätten. Sätten. I huset. I huset. Dette huset vårt. Dette huset vårt. Taket øverst. Taket øverst. Kjelleren nede. Kjelleren nede. Bak huset det en hage. Bak huset det en hage. Foran huset det ingen gate. Foran huset det ingen gate. På siden av huset står det trær. På siden av huset står det trær. Dette leiligheten min. Dette leiligheten min. Her kjøkkenet og badet. Her kjøkkenet og badet. Der stua og soverommet. Der stua og soverommet. Døren låst. Døren låst. Men vinduene åpne. Men vinduene åpne. Det varmt i dag. Det varmt i dag. Vi går inn i stua. Vi går inn i stua. Der det en sofa og en lenestol. Der det en sofa og en lenestol. Vær så god, sett deg. Vær så god, sett deg. Der står datamaskinen min. Der står datamaskinen min. Der står stereoanlegget mitt. Der står stereoanlegget mitt. TV-en ganske ny. TV-en ganske ny.